মোতে আল্লাহে দ্রে দাই দাই গ্রা মোতে আল্লাহে দ্রে দাই দাই গ্রা ও দাওয়াতে ইসলামে মোতে দেশিনে ওবেরাট ও দাওয়াতে ইসলামে Koranen har nektet kvinnen å prate med fascinerende stemme. Det finnes klare vers for akkurat dette, at kvinnen burde ikke prate så mykt at det indre blir lokket. Indre lysten lar ikke en unngå, og straffen for dette er veldig streng. Og den som fyller øynene sine med det forbudte, i øynene hans kommer Allah Ta'ala til å fylle med flammer på dommens dag. I en beretning er det at i hans øyne kommer det trukket spidd av brann og flammer. Så nå ha disse straffene foran seg. Og nå som det er så farlige straffer, så beskytt øynene, for man makter ikke å takle disse, mulig man henger seg opp i dette. Så hvis man prøver å unngå, vil sjelden blikket falle her og der. Og hvis man ikke unngår, faller det oftere, og man henger seg i det. Så vår kjære og hellige profet, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sitt velsignende blikk var ofte rettet mot bakken. Sjelden var de hevet. Allikevel å se på ansiktet til noen under samtale, det er også bevist. Hvis man ser mot ansiktet noen, betyr ikke at man har utført en stor synd og blitt utsatt for haram. Det er også lovlig. Så det å feste blikket til ansiktet, det er ikke noe problem med det. Men så lenge det ikke er behov å unngå å se på fjeset, klart at det er lønnsomt. Ja, ilahi, rang, lage, jab, meri, beba, kia, un, نیچی نظروں کی حیاء کا ساتھ ہو مُتِ اللہ درے دائی دائی گرا مُتِ اللہ درے دائی دائی گرا Mutte deshin, deshin, overat. O da, mutte deshin, deshin.